Ja, Morten Brenna, du leder av Søndre Nordstrand bydelsparti. Hva synes du om disse kuttene I bydelen nå? Det katastrofe. Ja. Vi rammer velferden til de grader, slik at de som virkelig trenger støtte og velferd, de får det ikke. Og det rammer ikke bare de svake stilte, men det rammer alle. Ha en fin dag. Ja, hva synes du om morgenaksjonen, Nadim? Morgenaksjonen går veldig bra. Det veldig god respons. Ja. Folk synes det litt tidlig start, men det viser seg at det på de stopper. Og vi vil noe. Men hva synes du om stillingskuttene? Nei, det synes vi ikke noe om. Nå synes vi det nok. Hovedpunktet mitt å få folk til å komme til valglokalene. Vi har en valgdeltakelse på den laveste, 53,7%. Og jeg har et mål, og sammen med mine partifeller, vi skal få den valgdeltakelse 70%. Rune Gerhardsen, du her på Holmlian for å markere en sak. Hva det vi snakker om nå? Nå snakker vi om at det foreslått å inndra 28 stillinger for å spare penger. Ja. Og det ikke hvilke som helst 28 stillinger, det 28 stillinger som går direkte på tjenestytingen til, til de som bor I Søndre Nordstrand, hjemmehjelp, psykiatristjenesten, som rammer mange av dem som sliter mest med å få hverdagen til å gå rundt. Du står på førsteplass på vår liste I bydelen, og det betyr at du blir sannsynligvis leder av bydelsutvalget. Hvordan ser du på det? Gleder du deg? Jeg gleder meg, og jeg nesten sikker på at vi får en flertall her sammen med SV. Du har en lang fartstid I Arbeiderpartiet. Du har sittet på Stortinget, du har vært I bystyret. Det erfaringer som kommer til gode når du nå trer inn og I hver Det ingen tvil om det. Det ville hjelpe meg veldig mye, og både når det gjelder politikk og forvaltning. Tror du vi vinner valget? Ja, det jeg sikker på. Byrådet, de består av Fremskrittspartiet og Høyre. Tror du de kommer til å gjennomføre det de har sagt, disse kuttene? Disse kuttene blir gjennomført. Opplever du at det sånne kutt I andre bydeler, eller det spesielt for Søndre Nordstrand? Akkurat nå Søndre Nordstrand spesielt hardt rammet, men vi må jo være oppmerksom på at det skjer veldig store forandringer I Oslo for tiden. Vi blir veldig mye flere mennesker. I løpet av neste periode blir vi 50 000 nye innbyggere I Oslo, og mange av dem kommer til å slå seg ned her, og det betyr at den får større behov, og da må jo det følges opp med flere penger. Hei Louise, hva synes du om aksjonen bra? Jeg synes det veldig viktig at vi mobiliserer folk nå, forteller dem om kuttene som gjeld. Når valget? Det 11. og 12. september. Det søndagen 11. og mandagen 12. september. Og du skal bli ordfører? Da blir jeg ordfører, og det gleder jeg meg til.